Velkommen til House Store. Nå står du utenfor til Katinka. Skal vi gå på et annet titt? Ja, let's go! Vi har startet med at heisen funket. Vi må opp 4 etasjer. Og da må vi gå trappa. Hei! Hei! Hva feil du? Hei! Faen for trapp! Det gikk litt feil da. Ja. Alle bor her, eller? Ja, ja, ja. Dere er 3 syk? Ja. 3 jenter. Jenter, ja. Jenter. Blitt bedre enn det. Nei, det er ikke det. Ingen liten gang. Ja, hva synes du om gangen? Her må det være 1,70 for å få plass i spillet. Alle, vi er jo 1,63 da, så det er jo... Så her er vår lille stand. Her vi tar av nøkler og... Ja, det er veldig. Hva er det for menn å komme inn da? Det er et speil, selvfølgelig. Ja, her var det jo litt høyde på speilene. Ok, kan du vise meg hvordan du bruker mikrofonen? Ja, vi tar alltid stolen. Ja, vi rekker ikke opp til noe over vår høyde. Vi rekker bare opp her. Det er sofaen her. Er det deilig? Den har jeg sett før. Jeg går an å sove her, ass. Altså. Netflix. Litt rundt Oslo, ass. Da kan jeg bare sove på sofaen her. Ja, det er jo en mulighet for det, også. Det er det. Jeg har jo vært en narkoman i leilighetene, det er jo... Hæ? Vart den inne her? Ja. Hvorfor det? Har du sett utenfor leilighetene, eller? Ja, det er skjedig i strøk, ja. Ja, det er litt skjedig. Så det var en dag jeg var hjemme alene i leiligheten, så var det noen som prøvde å komme inn i leiligheten min. Og så ringte jeg naboen vår, for jeg bestemte hun som bor over døra, eller gangen her. Og så kom hun inn, og så hadde hun glemt å låse etter hun kom inn i leiligheten. Så kom den narkomanen inn i leiligheten min, barbent. Og så her? Nei, nei, nei. Han bare var og tittet litt. Ja. Ville se. Havstol? Kan vi ha havstol? Ja, vi kan begynne med å bli gitt sitt rom da. Ja. Vi har ganske små rom. Det er robotstøvsugere også. Det er Laila. Laila fra Østfold. Ja, Laila fra Østfold. Hvorfor er det en greie at alle er sånn støvsugere har sånn med et navn? Ja, så dette er vi gitt sitt rom. Ja. Hun har i hvert fall TV, det har ikke vi andre. Nei. Ganske lite rom, men det har vi alle egentlig. Det er jo sånn, det er det man trenger da, ikke da? Jo, det er liksom noe med når det er så høyt under taket, da ser rommene jævlig store ut da. Det er sikkert ikke så mye kvadratmeter. Jeg tror vi alle har 8 kvadratmeter, ja, eller 9 på rommet. Hvor mange kvadrat er hele leiligheten da, vet du? 77, tror jeg. Og hvor mye payer dere? 23,5. 23,5, ja. Ikke hver. Og så er det Sara sitt rom. Se her da, uten TV. Jeg tror faktisk det er det minste rommet i hele leiligheten. Den boka her da? Ja, jeg vet ikke om vi skal ta det til oss eller ikke. Omgitt av idioter. Har du lest den? Nei, men jeg føler det som boken jeg har sett før. Kjøleskapet. Ja. Altså, jeg er ikke så god på å lage mat. Det kan kanskje dere si dere er enige i. Ja. Jeg lager de mest rare kombinasjonene. Kan vi se hva som er inne her da? Ja. Ja, men dere... Det går bra om dagen. Hva rater du kjøleskapet? Det som fylt, jeg skjønte at det går an. Aldri sett et så fylt kjøleskapet, vet du. Ja. Mye drikke, mye fløte, mye saus. Jeg vet ikke, kjøleskapet er 7 av 10. Personlig burde det vært litt mer resta fra Volt. Det er ikke du kan si det. Nei, jeg kan ikke. Så videre, hvis vi ser... Hva er det som er inne her da? Bod? Nei, det er soverommet til den siste. Så det er 4 som er det? Nei, det er det ikke. Jo da, det er Sara sitt soverom. Hun liker å sove her innimellom. Jeg skjønner ikke. Blir du pranket, eller? Når, når Sara ikke har vært så hyggelig, da sender vi Sara på madrassen. Der er jo kom på glattesel da. Ja, så når vi er lei av folk på besøk, så bare... Der samler vi alt rotet vårt. Det skal opp, åpen. Vi må se da. Nei. Det er... Hva heter det? Sombrero? Sombrero, ja. Såpass, ja. Samle rot til et sted, da. Jeg må jo det. Kan du spansk? Nei. Prøv. Jo, me amo Katinka, yo vivo en... Nei. Hva er det her for noe? Sånn der... Hva heter det? Marmor? Nei, men sånn... Hva heter det igjen? Pila. Ja, det er Birgit og Sara som har laget den, faktisk. Seri? Ja, og så er det badet. Det er badet. Faen, det er jo bra size her også, jo. Ja, det er jo greit, i hvert fall. Det er ikke like høyt under taket. Er det rotet det her, da? Oh! Det er ganske gulle. Det er ikke vår skuff, da. Viagra? Nei, det er ikke... Du sa at det var bare dames på der. Det er jo clickbait. Det er der. Meg? Det er deg. Jeg har ikke brukt Viagra på 4 dager. Det er deg. Ok, da. Det er min skuff. Åja. Her er selvbrunningen min. Selvtan. Ja. Jeg blir nysgjerrig på hva som skjer oppi her da. Jeg forklarer da! Jeg vet ikke jeg. Nå er det tidenes klipp her. Forklar ikke hva jeg greier her. Nei, det får du... Så er det mitt rom da! Ja. My room! Ja. Det er jævlig gitt til det, hva? Her i hvert fall. Nei da. Nei. Ok. Nei. Da står du i senga og plukker... Den er jo praktisk da. Den er dritpraktisk, for jeg har ikke plass til skapet egentlig. Her har ikke du get ready with me? Ja! Nei. Eller jo, jeg gjør det. Det er ikke så bra lys her. Her sover jeg. Her sover du, her sminker jeg. Og så går jeg opp i senga, og jeg skal ha genserne mine. Yes, vi er jo midt i sentrum her.
det er veldig... Det er ganske shady plass, altså. Det er litt shady plass. Plutselig var en narkis som bare hadde ramlet inn i leiligheten her. Ja. Men det er en fin beliggenhet. Ja, det er en fin og lys gjennomført leilighet. Det er også, men den kunne kanskje fått på noen maler i etter øya på veggene. Men ja, stor leilighet, brukt plassen godt. Vi har lagt den på en 7-2 da. Ja, bli med den, ja. 7-2? Ja.